Mitt navn er Sandra Løvers. Jeg bor her på RC Horses i Sindal i Danmark. Dette er en salgstall, og vi har mellom 35 og 40 salgshester på stallen. Og ja, velkommen til oss! Jeg kommer opprinnelig fra Bergen, og er i sprang opp på internasjonalt nivå. Jeg har gjort mye sammen med min hest Pedro. Til daglig så rir jeg masse salgshester, mellom 7-10 hester hver dag. I helgen er det mye stevner, og det er travle dager, men trives veldig godt. I tillegg til at vi har salgshester her, så har vi også en del jenter som kommer fra Norge som er her i trening. Nå har vi to jenter, Marte Særsten fra Karmøy, eller Haugesund, og Guro Askeland fra Stavanger. De er her med hestene sine og trener og arbeider litt og får ri litt ekstra. I tillegg så har vi også Martin Nergård fra Danmark som rir her og trener, jobber her. Og han er med og rir salgshester hver dag og med til stevner og ja, en del av dagligdagen. På gården her så har vi ikke bare hester, men vi har også hunder. Nå har vi 6 hunder. En liten Jack Russell, 2 franske mastiff, 2 English bulldog og 1 fuglehund og labrador blanding. De er veldig greie å ha i hverdagen. De gir et sånn ekstra lite tilskudd. Alltid godt humør. I neste utgave av Equilife får du lese mer om Sandras hverdag med hest og hund på andre siden av Skagerrak. Utgaven kommer i salg fra og med 28. august. Er du ikke abonnent, kan du registrere deg på equilife.no.